ikke verre enn det Bare virker sånn til vi åpner alle dører Jeg vil inn Ikke stå og stange, nei Det ingen nødt til å knekke meg Ingen tvil Jeg vil inn Ikke stå og stange, nei Det ingen nødt til å knekke meg Ingen tvil Jeg vil inn Med samme hva jeg prøver på Knekt verre nøtter før Aldri tenke tanken på at jeg ikke makter det Det ikke verre enn det Har vel knekt verre nøtter før Vi ser arbeiderne komme på jobben om morgenen og stemple kort. Orden og presisjon preger hele den moderne industri. Ja, her har vi mange folk som vandrer frem og tilbake. Si meg, ikke det Hagen? Jo. Si meg, Hagen. Det bra sted å være på Aker? Ja, forholdet bra her, og det bra samarbeid med folk, ja. Bra forhold med ledelsen. Det kan ikke være noe bedre, til mitt skjønn. Nei, det også mitt inntrykk. Datoren blir bandasjert og isolert av piker, som har vist seg meget skikket for en slik jobb. Hva skal den svære maskinen brukes til her? Ja, gutten min, den svære maskinen der, den ikke ferdig enda, den. Det skal bli en maskin, det. Det skal bli en dieselmotor. Jeg drøper deg, Termopil. Du må heller lykke følge deg. Det går fortere, og hør jublet nå, og der går båten. Det praktfullt at mennesket kan skape noe sånt som dette her. Røkelugaren her klett med utsøkt flammet mahogni, med dempet grønt skinn på møblene, sammen med stoffer og gardiner fra husfliden. Veggene i styrbordsrestauranten klett med umalt norsk utsøkt furu. Spisesalongen i elfenbenhvit ahorn, møbler i pæretre trukket med silke og dempete grønne fløyelsgardiner. Ja.
Du, på det meste vet du hvor mange som arbeidet her på verkstedet? Ja, halvparten, sa de. Nei, sånn cirka 2000. Vi gamle karer trodde aldri at det ville stoppe her. Nå verkstedet hadde gått i så mye over 100 år som det var. Så slik det, og sånn har det blitt. Jeg får visset om at den sum av kløkk og den sum av erfaring som dere representerer gjennom århundredene vil bli lagt inn i den nye tids krav og til bygningen av nye og vidt forskjellige skipstyper. Når båten ferdig her, sa de. Hvor skal den hen da? Han skal vel på prøvetur, vel? Ja, vi skal på prøvetur. Og når prøveturen over. Ja, og så? Ja, så fører den det norske flagget ut i verden. Og her tjekker norske gutter om bord. Ja, slik går det for seg i norsk jernindustri i dag. Det blir da den nye generasjons sak å løse maskinens problemer, jernets gåte for de kommende slekter.